september inviterte BBL til et seminar om skole i Hamar. Anne-Grete Melby grunnskolesjef i Hamar kommune og orienterte om skolens planer og hvilke rammevilkår de jobber under. De som var til stede på møtet fikk rikelig anledning til å stille spørsmål, og det ble diskutert skolepolitikk. Hvorfor er skole viktig for deg, Tor Inge? Skole handler om å forme fremtidens samfunn. Barn og unge er liksom fremtiden som skal leve i fremtiden. Det er deres kunnskap, deres engasjement som er avgjørende for kvaliteten på samfunnet vårt i fremtiden, og det skapes og formes gjennom skolen. Skolens kvalitet, skolens måte å organisere på, skolens verdier, det handler om fremtidens verdier. Så derfor er skole viktig. Bra.